Halla. Hvor er den da? Nei, kjelleren. Kom inn da. Ja, du trenger 4 metallrør, 6 store pappplater. 6? Ja, 6 stykker. Masse bobleplast, ståltråd, ja. Og så en klokke. En klokke? Ja, for å beregne tiden. Ja, ja. Og så trenger du til slutt en gressklippemotor og en føner. Og når du blander alt det, da kommer du opp med det her. Hvordan funker den da? Du bare trykker på den store røde knappen. Den store røde? Ja, ja, men du må ikke gjøre det nå. Magnus?